Ja, kjære venner, da har vi Susann Lidholm Torgersen foran her, og det, hun jo da en mye berømt trener I Norge og I Sverige. Og Susann, kan ikke du fortelle litt nå våre tittere hvordan det ligger an I novice gutter og I jenter under nordisk? Ja, novice jenter så synes jeg det finske, hun som leder, hun finske jenta, hun har jo med litt tripler. Mm. Så jeg tror hun kommer som en stark kort til å vinne I dag. Mm. Hun får til de tingene hun kan. Mm. Och det så ganska bra ut på träning också. Jag satt och såg lite. Så jag tror det blir bra, men så hoppas vi kanske att Nora får till 2 stycken med belaxel I programmet. Det hade varit gøy att få henne på pallen också. Hon har gick jättefint på träning idag och har stabile hopp och fina piruetter och allt som ska till för att kanske slå en svensk. Ja. Ja. Jag hoppas på det då. Ja. Ja, annars är de svenskarna också väldigt flinke. Ja, ja. Så är ju och snär med gutta. Ja, gutter, jeg har ikke riktig så full kontroll på gutta, men jeg har jo en favorit, og det en svensk kille, som jeg synes veldig flink. Mm. Så jeg tror kanskje det han som kommer å vinne. Ja, det Nick. Ja. Og han leder. Han leder. Men han som ligger hjertet mitt nærmest, ja. Han heter Mandus. Ja, ja. Just det. Ja. Han jo størt heller da. Ja, han det. Han gullig ja. Folke. Ja. Men... Da får vi se, vi har jo ikke noen norske gutter I Novis. Nei, vi har ikke det, dessverre. Så fikk vi ikke med Sondre. Ja. Det hadde jo vært en tøff kamp der for de andre mot han også. Ja, det tror jeg, for jeg vet at han har vunnet det siste. Han har vunnet over disse forut, ja. Ja. Så det. Det blir spennende til neste år. Ja. Da får han være med, vet du. Ja. Men da får jeg takke Susann for denne ekspertkommentaren. Ja, just det. Og så snakkes vi kanskje litt senere. Ja.